Hei så folkens, og velkommen tilbake til en helt ny Fortnite-video her på min kanal. Den forrige jeg la ut, den fikk jo ganske mye kjærlighet, så jeg tenkte at jeg går for å lage en til. Men ja, fått samlet trioen, og så får vi se hvordan det går da. Jeg var den første som tenket bussdriveren. Let's go. Let's go. Ja, Thomas. Nokka. Å, bak meg, bak meg. Helsikke er nokka. Da! Jeg har shotgun hans. Ok. Har jeg shotgun hans? Finish, ja. Sånn at man kan trykke shoot, kan du få. Sky. Ja, men da endte jeg opp med å miste. Du kan se, yes. Fuck! 120. Faen, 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 faen! Hvor ble det medkit nå, da? Her? Nei. Faen, hvor ble det medkit? Nei, hvor i helvete ble det medkit, da? Jeg trenger hjelp. Han er vitt. Res me. Go res me as fast as you can. Åh, oh, bak, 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 bak. Hvorfor kom du ikke med meg? Helsikke! Hvorfor skriker du så fælt? Akkurat tidlig, så kommer han og dr... Au. Oh. Åh, fy no. Helvete, så mye skade det der tok! Ja! No. Ja, knocka, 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 knocka! Kjempebra. Det er to for tre. Åh, gris. Ja, to. Haven AIDS. Han er under deg. Så sånn, kan du... Han sikter på deg! Man har ikke skyte igjen da! Du kødder! Hvor er han? Hvor er han? Der, på bra, på bra! Han er en hoppa med. Har du healing? Nei. Ok, BAMA! Oh my days! Hallo! Han finisher meg! Oh my god. Han er cracked, han er cracked. Hvordan hittet jeg ikke den første skuddet han? De er low begge to, jævlig low. Han er nei, finish han, Seb! Finish han, finish han, finish han! Finish han, Seb! Han nede! Han nede! Åh... Da er jeg strøk her oppe. Faen, jeg tok hverandre. Han finish han nede. Han er sikkert here. Du må bygge, man. Nede? Ja, nede. Jeg holder deg. Nei, ikke der! Til venstre for deg! Der. Der, til høyre! Oh my god. Hva er det du driver med? Hvordan? Han er vel ute her nå. Har du minigun? Jeg er null mat. Jeg er null mat. Nice. Ta og plukke opp greiene våre, så... Jeg må det. Jeg plukker opp greiene våre først. Vi har prioriteringen nå. Hvor er... Jeg ble boostet langt ut i sjøen der. Hvor er Sebastian? Han er der nede, han ble slått ned. Hopp ned i vannet. Der sjø, og så kan du prøve å race oss. Jeg hører skudd da. Det går fint. Det hørtes ikke bra ut. Nei, ikke bra ut. Det hørtes ikke. Ikke bry deg om det nå. Det var ingenting nå, da. Nei. Ja, nei, men det er fortsatt igjen. Ah, nei, her er jeg. Ok, what? Hvorfor ble jeg så mye selv? Jeg skjønner ikke hvordan man har... Folk, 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 folk! What the fuck? Nice. Det er flere. Nice. Åh, shit! Faen, jeg er noe. Greit, greit! Åh... Hva er den lille dritten de dro og sløper for noen som gir dem dritmyg liv? De har sånn uendelig visa. Det er ikke den der. Åh-åh. Den er litt for OP, eller? Bro. Den er litt for OP, eller? Nei. Hvor mange var det på så kort stund, da? Det der var litt for satt, eller? Gutten kan game mechanics, så what the fuck? Greier da, man ikke kan pre-fire lenger. Jeg skjønner ikke hva som er greia, men det er sånn skikkelig delay på da du prøver å skyte med shotgun. Det er forskjellig på shotgun her. Men jeg tenker ikke ta skaren, at skaren er jævlig... Ja, han suger seg i køllene. Bruk hele infantry rifle.
Jeg tenker bussdriver på deg, William. Nei, det gjorde du ikke. Jo. Nei, jeg, jeg gjorde det før dere. Hysj nå, det spiller ingen rolle. Jeg gjorde det for deg, nei, for William. Det er løgn. Er det ikke? Jeg har bevis. Jeg gjorde det først. Jeg har noe første. Ja, ja, det tror jeg. Ja, jeg har bevis. Halvtim til, boys! F1! Ah! Er det bare meg, eller er det vanskelig å finne healing nå? Jeg er slurp. Jeg drikker den. Jeg vet ikke om det er fler. Det er nok fler. Ja. Bak deg, bak deg! Nei, du bygde å save her, altså. Heit han 80, hvit. Ja, nokka, nokka, nokka. Jeg går, kommer bakfra. Nokka igjen der borte. Nokka igjen til. Finner så. Nydelig. Hvor? Til her, til venstre. Ja. Ja, kids heal, nice. Noah, kom. Noah. Det er for heal for deg, man. Hva er det? En slurp-greia! Hva er det her for noe? Det var my god. Kom her da. Jeg er her. 3, 2, 1. Kanskje flytte oss til ringen? Jeg glemmer å farme meg. Jeg bare får en match av dre. Fra... Oi, skyting. Hvor? Blir skutt på? Oi, faen. Jeg blir skutt på. Et eller annet sted borte der. Hvor? For han suger. Det er lame der. Jeg tror ikke det er nok fart. Jævlig, ass. Hæ? Hæ? Du var din Oi, folk! Fyr, fyr! Hitta han 50... Hva i helvete? Hva? Så skal han faen meg rifte. Oi, folk der! Han bommet alle skudd. Hittet er 40. Ah, ok. Jeg vet ikke hvordan det skjedde. Bro, ah, han er her! Ah, begge to er her! En nok, da. Ah, to personer der. Finish. Er det noen som har AR ammo? Jeg må heale. Jeg er her, se. Nei, jeg fant. Plukk opp. Oi, hva du så? Ja, du overtok den lama. Her! Noe, mini-bullets. Jeg tror det bare var 30, det der. Hvor? Hittet han gikk dit. Et eller annet sted. To! Han har noen rocket bullets. Ja, jeg hittet han. Noe, her. Vent, jeg dropper alt. Her. Noe, her. Der kan noen bære. Jeg har ikke plass mer. Hitta 100! Ene prøver å komme vekk med hammer. Ja, men det er fortsatt en annen enn her. Jeg hittet 100. Han er bygd der. Han er bygd der. Hvor? Hvor faen? Han drikker hammeren. Hvordan kommer han seg unna der? Hvordan ser vi den ikke? Der. Jeg ikke bryr deg om de. Jeg nå har kommet tilbake. Ikke bryr deg om de. Ja. Ah, der er en fyr, jævel der. En jævel der. To! Hit har 20... han er nok hvit nå. Hva? Han er en bot! Fy faen. Nei, det er en fyr der. Hit har 38. Død. Hittet 100. Han kommer. Helsyke. Her, for meg. Hittet han vidt. Nokka en. Jeg lav. Jeg blir skutt. Jeg skyter på han. Ai, helvete bakfra! Han er vant her. Nydelig. Fy faen, hvordan klarer du ikke å gjøre shit? Hallo, hjelp! Oh my god, gutte! Er det? Noen i verden er bare lagd for å liksom... Tok du kortet til William? Ikke. Jeg har kortet til William. Tenk å være så... Leke så jævlig deilig å... Finishe noen rett der. Oi! Hvit. Lille. Litt overkill. Fuck!
Ikke bry deg, ikke bry deg! Bro. Du vil ha null niks når du spawner, da. Er folk der borte? Åh, shit, de kommer. De er her nå, altså. Mm. Han er på meg. Han vil ta hammeren. Oi, begge er på deg. Pass på bakstuk. Ok. Han går for å finne seg, vet du. Hva er det der blitt til? Oi. Nei, men! Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, gjerne like og abonner. Og så prikkes vi neste.